Stortinget har nå vedtatt en ny nasjonal transportplan, og dermed bestemt hvor det skal bygges ny vei og jernbane de neste 10 årene. Og samferdselsminister Liv Signe Navarsete, hva er det beste med den nye planen? Det er en nasjonal transportplan som er skapt for å bygge hele landet. Vi har differensiert politikken. Vi har en mye sterkere distriktssatsing i denne planen enn i den forrige som Bondevik II la fram. Og vi har en sterk satsing på jernbaneutbygging i og omkring de store byene. Så her er veldig mye god senterpartipolitikk, enten det gjelder veg, bane, luftfart, havn og farleie og fergetrafikk langs kysten vår. Så publikum har grunn til å være fornøyd? Ja, og det har også reaksjonene vist, for vi har fått masse positive tilbakemeldinger etter at vi la fram Nasjonal transportplan, både fra politisk nivå, lokalt og regionalt, ikke minst fra næringslivet, som føler at vi har lyttet til dem. Vi kommer til å doble godstransport på bane i perioden. Transportkostnaden til næringslivet kommer til å gå ned med 31 milliarder kroner når de utbyggingene som nå er planlagt blir gjennomført. Og det er klart det har stor betydning for å skape arbeidsplasser, for å sikre at folk kan bo der de ønsker, og for at vi skal få vekst og utvikling i tiden fremover. Er det noe du er særlig fornøyd med? At vi har fått til den store satsingen, altså 100 milliarder mer enn i inneværende plan, er nok mer enn nesten noen hadde trodd og tålt å håpe på. Så det at vi har fått til det er i seg selv en pragd, mener jeg, som vi skal være veldig stolte av. Også innretningen på transportplanen, der vi har løftet distriktet, der vi har firedoblet utbyggingstakten i Nord-Norge, der Stad skipstunnel nå er inne, som er historisk, og ikke minst der vi har lagt opp til en svært styrket framdrift på jernbaneutbygging. Så det er mange ting, det er vanskelig å framheve bare én, for det er mye jeg er stolt av i denne planen.